Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du går og ser på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å trykke på abonner-knappen og bildeikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenke til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Blir du interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. Takk for at du så på. Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.